alle sammen, Ellen her, og velkommen til en ny video på min kanal. Hei, og velkommen til YouTube-kanalen min. You can say whatever, baby, I don't care. Try to pull me under, I'll be over here. Delay me, be it free. I know you hate it, but I swear. You can say whatever. Gratulerer med dagen. I dag skal dere få vite hvem jeg er. Let's go! Jeg heter da Ellen, er 17 år og kommer fra Moss, og på min kanal kan du finne alt fra musikk. Bare leve! La meg bare gå min egen vei! Til reiser. Jeg stikker til Seoul i Sør-Korea. Helsinki. London. Spania. New York. Til Nederland. Hverdagsliv. Til mer personlige temaer. Kjærlighet er et konsept som jeg aldri har forstått. Det gjør meg veldig, veldig, veldig usikker på meg selv da. Jeg brydde meg ikke, fordi det plaget jo ikke meg. Jeg bare freaket litt ut. Men det viktigste med kanalen min er å ha det gøy, være positiv og spre masse glede. She's in the class 18, stuck in her daydream. Been this way since 18, but lately her face seems slowly sinking, wasting, crumbling like pastries. And they scream, the worst things in life come free to us, 'cause we're just under the upper hand, and go mad for a couple grand. But she don't wanna go out tonight. Se, er den ikke søt? Oh. Hei Ellen, jeg vil bare si med denne dårlige mikken på rekordgreia på fjesen min. Gratulerer med dagen. Håper du har en fantastisk dag. Jeg redigerte den her så fort jeg så du hadde bursdag. Og ja, det er gøy vatten. Jeg håper du har kost deg hittil. Håper jeg kommer ut videoen en dag. Hvis ikke, så vet jeg hva jeg skal gjøre. Ok, vi snakkes. Ha en riktig fin dag. Håper jeg ser deg snart.